kjøre øyre med. Noe sånn. Nå ser vi om det blir noe ut av dette. Nå er det i hvert fall gang. Han er ute her da, Bjørn. Ja, nå vil han ned igjen. Oi! Ja, nå går han nå utover og mot været. Nå kommer han i overflaten igjen. Nei, han stikker. Ja, nå pumper man inn. Nå kommer han lystigt. Å få et lite bilde av henne hvis han skulle forsvinne for godt. Ja, du kan holde hoven opp i luft. Og der er han, han var ikke så galen. Der er han. Han henger vel fast i alt mulig i båten. Ikke får du med deg av båten. Han har svelt. Ja, det er sånn jeg har det hver gang. Der fikk vi. Det var en forsmak. Og ja, så henger jeg fast i batestien, og det er like kjekt. Kom til han og kommer. Ja, der kom han. Oi. Ja, det var han. Den kroken vil ikke jeg ha i fingeren. Nei, faen. Den sitter. Du kan ta tommer. Ups. Ja, vi må nok ha en tong på den der. Ja. Den gulltommer. For all reklamin. Ja, hvis den. Den kan. Ja, vi kom inn i kjepten. Du må ta en fing som fungerer. Du har ikke noe slam i helmet. Jo, jeg har en pilk opp i svarte dunken. Det var helt ned i halsen på han. Ups! Ser du pilken? Der nå trykt. Oi! I svarte dunken her, der ligger pilken som jeg slår i hjelmen. Nedi der ser du en svenske pilk, eller karamøypilk. Han fløker seg jo selv. Der. Ja, den går. Den er tunge. Ja, vet du hva? Jeg kan kjøre en kniv igjen. Så får han sprang. Det er den grønne der. Ja. Stemmer det. Jeg fikk beste laksarskjelven. Ja, det stemmer det. Sånn. Nå kan man sprattle litt og blø. Nydelig. Han er 3 kilo. Han er over 3. Ja, det er han. 4, 3. 3, 8. 4, 3.